Hei! Vi ser nå på en eksamensoppgave som ble gitt i 2011. Og her ser du situasjonsbeskrivelsen for Musikkhuset AS. Jeg anbefaler deg å pause videoen og lese gjennom dette her, men jeg kommer nå til å hoppe opp rett til oppgave 2. Oppgave 2 handler om dekningspunktanalyse av forsterkere. Musikkhuset AS selger blant annet gitarforsterkeren QB210. Utsalgsprisen er 1800 kroner, inkludert MVA. Inntakskosten er 1000 kroner, ekskludert MVA. De faste kostnadene er beregnet til ca. 20 000 kroner. Og vi går ut fra et årlig salg på 50 enheter. Vi skal ta for oss oppgave A, som er som følger. Lag en dekningspunktanalyse og vurder tiltak som kan bedre lønnsomheten. Men først og fremst, hva er en dekningspunktanalyse? En dekningspunktanalyse er en analyse som inneholder tall og analyse om dekningsbidrag, dekningsgrad, dekningspunkt og sikkerhetsmargin. Og måten vi kommer frem til disse tallene er at vi plotter dem inn i vår fantastiske dekningspunktanalysemodell, og vi vurderer og analyserer de tallene vi får. Her ser dere, hvis vi hopper hit, her ser vi at prisen per enhet er 14,40, fordi i oppgaven så ble det gitt med MVA. Vi har nå fjernet den MVA-en. Så skal vi gå over til analysen vår, og dekningsbidraget er det første vi skal se på. Og vi ser at det totale dekningsbidraget for de 50 solgte enhetene er 22 000 kroner. Dekningsbidraget skal dekke de faste kostnadene på 20 000, og resten er fortjeneste, eller såkalt overskudd. Vi finner også ut at dekningsbidraget per enhet er 440 kroner. Dekningsgraden sier hvor mye av dekningsbidraget utgjør i prosent. Dekningsgraden kan vi se her, og det er på 30,56%. Dekningspunktet er der hvor de totale inntektene og de totale kostnadene er like store. Altså når bedriften går i null. De har hverken overskudd eller underskudd. Det nedre dekningspunktet i kroner er 65 455 kroner for bedriften. Så det betyr at når inntekten til bedriften er 65 455 kroner, vil kostnadene være likedan. Dette skjer når det blir solgt 45 enheter. Sikkerhetsmarginen, det som vi ser her, sier hvor mye salget kan svikte før bedriften taper penger. Vi ser at sikkerhetsmarginen i antall enheter er 5 enheter, og det betyr dersom de selger 5 enheter færre enn de 50 opprinnelige, vil de tape penger. Sikkerhetsmarginen målt i kroner er 6545 kroner. Og disse tallene gir oss en sikkerhetsmargin ved de 50 enhetene på 9,09%. Vi skal nå se på tiltak som kan bedre lønnsomheten til bedriften. Først så ser vi scenario dersom bedriften reduserer kostnadene, og da har jeg valgt å redusere kostnadene på de variable enhetskostnadene fra 1000 kroner til 800 kroner, altså en 20% prisreduksjon. Bedriften får da en økt dekningsgrad, overskudd, sikkerhetsmarginen blir mye større, både i enheter og kroner, naturligvis. Og dekningspunktet blir også mye lavere, som også er positivt, for da blir risikoen dermed mindre. Vi har også et scenario hvor vi setter ned prisen og får flere salg. Her satt vi ned prisen 140 kroner, og antar at vi dobler salget, faktisk. Det er kanskje litt urealistisk, men vi skal bare se på hva som skjer med tallene dersom vi gjør dette her. Vi ser at dekningsgraden blir mindre. Hvis vi ser på den opprinnelige, så var det på 30,56%, mens her, etter prisreduksjonen, så ligger det på 23,08%. Overskuddet vil bli 8000 kroner større, men ser vi på dekningspunktet, så vil det også bli større, noe som er negativt. Det innebærer en større risiko for bedriften. Ser vi på sikkerhetsmarginen derimot, så ligger den på 43 333 kroner, eller 33 enheter, som er stort og positivt for bedriften, for salget kan svikte mye mer enn det kunne i den opprinnelige, det som ble
opplysning som blir gitt i den opprinnelige oppgaven. Går vi over til vårt siste lønnsomhetstiltak, altså som er å satse på markedsføring, antar vi at bedriften øker de totale faste kostnadene, og vi antar at det er totale faste kostnader, med 20 000 for å markedsføre bedriften. Vi ser da på den veldig realistiske muligheten til å øke salget med 80 enheter. Vi ser at dekningspunktet øker drastisk. Igjen, både positivt og negativt for så vidt. Hvis vi ser det i henhold til sikkerhetsmarginen, så har vi fått en mye større sikkerhetsmargin i forhold til den opprinnelige oppgaven. Men som sagt, dekningspunktet er over doblet. Og de må selge 91 enheter for å være sikret å gå i overskudd i forhold til det opprinnelige 45. Og vi ser også at selve overskuddet vil ikke bli sånn enormt mye større i forhold til det man kanskje kunne anta. Men på den andre siden så blir det ganske mange 100% større enn det som var i den opprinnelige oppgaven. Selv om scenarioene kan se drastiske og forholdsvis urealistiske ut, gir de oss en pekepinn på hva som vil skje dersom de utfører en eller flere av scenarioene som er oppgitt. Takk for at du så på denne gjennomgangen av eksamensoppgaven som ble gitt i 2011.